Molde, og så er det Gulbrandsen som setter inn 5-1. Spiller tidlig mot Gulbrandsen her, og ja, lurer han inn! Fredrik Gulbrandsen skårer for Molde, og det smaker godt for gutten. Han prøver seg! Ai, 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 har du sett! Det var nummer to! Han tar en tidlig avslutning og får et herlig treff! Det fort blir en kjempesuksess I Molde, Fredrik Gulbrandsen.